Bakgrunnen for at vi har skolehager på Haneborg er at vi ønsker å gi elevene en læringsarena for å oppnå kompetansemålene i læreplanen knyttet til mat og helse og til naturfag. Vi ønsker å gi elevene kunnskap om matproduksjon, hva, hvordan og hvorfor. Og vi kan vel egentlig kalle det fra jord til bord. Da vi fikk informasjon om økomatprosjektet, så vi det som en mulighet og en starthjelp for oss til å utvikle skolehagen vår, som allerede var etablert, men som lå litt nede. Gjennom økoprosjektet så har vi fått knyttet til oss kompetansemiljøer, og vi har fått økt kunnskap om økologisk produksjon i vår virksomhet, som igjen da også har bevisstgjort elevene våre i forhold til økologisk mat. Det er den beste. Inni er det sånn som masse musikk. Her var det nede. Det ser ut som at det er skilt på det. Her ser det som at det er skilt på det. Kanskje det er babyskilt på det som er gjort inne. Først og fremst så er vi opptatt av at barna på SFO skal ha et sunt og riktig kosthold, og at en del av den maten er økologisk. Det synes vi er viktig. Det er viktig for oss hvordan maten blir produsert og hvilke tilsetningsstoffer som er i maten. Huskes vi har satser såpass mye på økologisk mat, fordi vi synes det er en viktig del av opplæringen til våre elever. Vi ser det i en sammenheng med at vi er mye ute i naturen. Vi har lyst til å beholde den naturen vi har. Bærekraftig utvikling, det er kortreist, og vi ser det som sunt og godt for våre elever. Vi har nå kommet inn i en rutine for skolehagen som gjør at elevene på 5. trinn gjør forarbeidet på våren i 5. klasse. Følger opp skolehagen gjennom sommeren med luking, vanning og det å holde det under oppsikt. Og i 6. klasse brukes det da i mat- og helsetimene. Dette er en ordning som vi ønsker å videreføre. Og har lagt det inn som en del av planen på 5. og 6. trinn. Og det er den størrelsesorden vi ønsker å videreføre hos oss. Vi har besøk i dag. Det er Rune, og han er sønnen min, og han jobber som kokk. Og han jobber på en restaurant som heter Strand. Og der lager de veldig mye sånn litt sånn gourmet-mat. Det er ikke noen sånn vanlig restaurant det der. Nei. Så han skal i dag lære oss å lage ordentlig pasta. Ok, Rune, vi må bare sette i gang. Ja, vi skal ha mye å gjøre der. Vi har to store oppgaver vi skal gjøre der. Jeg lager pasta der. Den står der. Og så skal vi lage fylle til pastaputtene. Da bruker vi alle de grønnsakene vi får dyrket frem, de bruker vi i fagmathelse. Og ungene synes det er veldig stas å gå ut og plukke grønnsaker som vi bruker. Og derfor dyrker vi mye rotgrønnsaker, fordi at det er det vi har mest bruk for, og som vi kan oppbevare her, så vi kan bruke det utover høsten. Til jul så lager vi egen surkål, som vi har til julemiddagen. Og dette setter ungene veldig pris på, og det der med å lære seg det å se hvor grønnsakene, hvor de kommer, de har vært med å dyrke det selv, det har stor verdi. Jeg ønsker at ungene skal lære seg å lage mat på bunnen av, at de skal lære seg å bli glad i å lage mat, og det der med at ungene lærer seg at gode råvarer, det er viktig. I stedet for å bruke suppeposer og halvfabrikater, så bruker vi rene råvarer og lærer ungene å lage mat fra bunnen av det. 100 gram hvetemel. Et egg. Et egg. Hva er det gjelder du har? Det som står på bordet trenger du.
utfordringer i skole også, at vi har mange andre ting vi skal jobbe med, og da har dette vært en av bitene våre. Men vi har hele tiden hatt fokus på at vi skal tenke økologisk, og hva det ligger i det som en lærdom for elevene, at de får vite hva økologisk er i forhold til å ikke bruke sprøytemidler, til å bruke naturgjødsel. Så der har vi også samarbeidet med foreldrene noe, i tillegg til å få litt praktisk hjelp. Samme som sist. Samme som sist. Og så skal dere lage en pizza som blir så stor, eller så liten, at den går oppe her. Ikke ut på kantene, men oppe her. I huskestua så starter vi alltid dagen med frokost. Der vi har et godt tradisjonelt frokostbord med brød og godt pålegg. Og noen ganger med egg, økologiske egg til. Vi ser det som en god start på dagen for våre elever ved å få i seg et godt måltid. Der vi også har en god, altså en hyggelig stund rundt matbordet, der vi får roen, der vi får trivselen, og der vi får satt dagen på en god og fin måte. Så midt på dagen så har vi et godt måltid, gjerne varmt i forhold til lunsj. Det lager vi gjerne ute, eller noen ganger inne. Og da kjører vi som regel kun på økologisk mat. Å kjøpe en økomat, det krever planlegging. Det går tid til det, og i perioder så kan det være vanskelig å holde motivasjonen oppe. Når det ble snakk om at vi skulle prøve å ha en økologisk skolehage, så fikk vi kontakt med Ingunn på Frilund gård og fikk noe veiledning i hvordan vi best kunne få det til på det området vi hadde mulighet til å bruke, og som vi hadde brukt tidligere til skolehage. Så det var en god veiledning for oss til å komme i gang på å finne et system vi kunne bruke. Vi har vært på Kulinarisk Akademi på kurs, og vi har hatt kurs flere steder i kommunen med barnehage og SFO-ansatte, hvor vi har lært å tilberede mat i naturen. Og ellers så skal vi på besøk til en SFO i Vestfold som driver med økomat. Det skal bli veldig spennende å se hvordan vi kan overføre det til vår virksomhet. Det har også vært en økomatkonkurranse i kommunen for å se hvordan vi kunne klare å øke andelen vår av økologisk mat. Og det var veldig spennende for å se hvor enkelt det var egentlig å øke den andelen. Vi kan jo motivere andre SFO-er på den måten at vi forteller hvordan vi startet. At vi tok noen enkle grep og bytte ut enkelte matvarer med andre. Og at det hadde en forbausende effekt. Det skulle ikke så mye til for å få det til. Ser litt teit ut opp på veggen. Ser det sånn? Ja, men det blir liksom sånn. Det blir snart fast der, sånn. Det er bra.
Sånn. Og så tar du til en halvmåned. Skal jeg ha mer? Det holder jeg. Vær så god, sjef. Da kan dere også lage pasta på tur. Og så pleier jeg også å ta... Så tar du det opp i sand. Legg det opp i sand. Og da må du ta 4 minutter. Vi kan bidra med våre erfaringer, både i forhold til oppstart og hvordan vi har lagt inn som en del av årsplanen i fag. Og vi vil gjerne bistå andre skoler hvis de ønsker informasjon fra oss. Så jeg håper jo at flere skoler har muligheten til å satse på skolehage, for det gir en læringsarena som barna ellers ikke vil få i sin opplæring når det er knyttet til mat og helse og til naturfag. Jeg tror det er veldig varm pizza. Skal du få flere på?